kapittel 28. Om du nøye lyder Herren Guds røst, og tar deg i vare så du holder alle hans bud som jeg befaler deg i dag, skal det skje. Herren skal sette deg høyt over alle folkeslagene på jorden, og alle disse velsignelsene skal komme over deg og nå deg, hvis du lyder Herren Guds røst. Velsignet skal du være i byen, og velsignet skal du være på marken. Velsignet være din livsfrukt, grøden av din jord, og det dine husdyr bærer, avkommet fra ditt storfe, og tilveksten til ditt småfe. Velsignet være din kurv og ditt eiktrø. Velsignet skal du være i din inngang, og velsignet skal du være i din utgang. Herren gjør at dine fiender som reiser seg mot deg, ligger slagne rett foran ditt ansikt. På en vei skal de komme ut mot deg, og på sju veier skal de flykte for deg. Herren skal by velsignelsen være over deg i dine lagerhus og i alt det du legger hånden på, og han skal velsigne deg i det landet som Herren din Gud gir deg. Herren skal grunnfeste deg som et hellig folk for seg, slik han har sverget for deg, hvis du holder Herren din Guds bud og vandrer på hans veier. Da skal alle folkene på jorden se at Herrens navn er nevnt over deg, og de skal frykte deg. Herren skal gi deg mer enn nok av alt som er godt, ved din livsfrukt, ved det dine husdyr bærer, og ved grøden av din jord, i det landet som Herren sverget for dine fedre å gi deg. For deg skal Herren åpne sitt gode skattkammer, himmelen, for å gi ditt land regn i rette tid, og for å velsigne alle dine henders gjerning. Du skal låne til mange folkeslag, men selv skal du ikke låne. Herren skal gjøre deg til hode, og ikke hale. Du skal bare være over, og ikke ligge under, hvis du lyder Herren Guds bud, som jeg befaler deg i dag, og tar deg i vare så du holder dem, så du ikke viker av fra noen av de ordene jeg befaler deg i dag, hverken til høyre eller venstre, og følger andre guder for å tjene dem. Men dersom du ikke lyder Herren din Guds røst, så du tar deg i vare og holder alle hans bud og hans lover som jeg befaler deg i dag, skal dette skje. Alle disse forbannelsene skal komme over deg og nå deg. Forbannet skal du være i byen, og forbannet skal du være på marken. Forbannet være din kurv og ditt eiktrø. Forbannet være din livsfrukt, grøden av din jord, avkommet fra ditt storfe og tilveksten til ditt småfe. Forbannet skal du være i din inngang, og forbannet skal du være i din utgang. Herren skal sende forbannelse, forvirring og trussel over deg i alt det du legger hånden på for å gjøre, helt til du blir ødelagt og brått går til grunne, på grunn av alle de onde gjerningene du har gjort ved å forlate meg. Herren skal la pesten henge fast ved deg, helt til han har utryddet deg fra det landet du kommer inn i for å ta i eie. Herren skal slå deg med tærende sykdom, med feber, betennelse, høy feber, sverd, tørke og mygg. Dette skal forfølge deg helt til du går til grunne. Himmelen over ditt hode skal være bronse, og jorden under deg skal være jern. Herren skal la regn over ditt land bli til støv og moll. Fra himmelen skal det komme ned over deg helt til du er ødelagt. Herren gjør at du ligger slagen rett foran dine fiender. På en vei skal du dra ut mot dem, og på sju veier skal du flykte fra dem. Du skal bli et skremsel for alle riker på jorden. Lik av deg skal bli til mat for fuglene i luften, og for villdyrene på jorden, og ingen skal skremme dem bort. Herren skal slå deg med buller som i Egypt, med svulster, skabb og utslett som du ikke kan bli lekt for. Herren skal slå deg med galskap, blindhet og forvirring i hjertet. Du skal famle deg fram på høylys dag, som en blind mann famler seg fram i mørket. Du skal ikke ha framgang på dine veier.
Du skal bare være undertrykt og plyndret alle dager, og det er ingen som frelser deg. Du skal forlove deg med en kvinne, men en annen mann skal ta henne med vold og ligge med henne. Du skal bygge et hus, men du skal ikke få bo i det. Du skal plante en vingård, men du skal ikke få spise av den. Din okse skal slaktes for dine øyne, men du skal ikke spise av den. Ditt esel blir tatt fra deg med makt, og det blir ikke gitt tilbake til deg. Ditt småfe skal gis til dine fiender, og det er ingen som hjelper deg. Dine sønner og dine døtre skal bli gitt til et annet folk, og dine øyne skal se det og tæres bort av lengsel etter dem hele dagen. Og det er ingen kraft i din hånd. Et folk du ikke kjenner skal spise grøden av din jord i alt ditt utkomme, og du skal bare bli undertrykt og bli knust alle dager. Slik skal du bli drevet til galskap på grunn av det dine øyne ser. Herren skal slå deg med grusomme byller på knær og legger, byller som du ikke kan bli lekt fra, og de skal dekke deg fra isse til fotsåle. Både deg og den kongen du setter over deg, skal Herren føre bort til et folkeslag du ikke har kjent, hverken du eller dine fedre. Der vil du tjene andre guder, tre og stein. Du skal bli til skrekk, til et ordtak, og til spott blant alle de folkeslagene som Herren vil drive deg bort til. Mye såkorn skal du bære ut på marken, men lite skal du høste inn, for gresshoppen skal fortære det. Du skal plante vingårder og stelle dem, men du skal hverken drikke av vinen eller høste druene, for mark skal ete dem opp. Du skal ha oliventrær overalt innenfor dine grenser, men du skal ikke salve deg med oljen, for dine oliven skal falle av. Du skal få sønner og døtre, men de skal ikke bli værende hos deg, for de skal føres bort i fangenskap. Hvert tre og all grøde fra din jord skal gresshoppene ta. Den fremmede midt iblant deg skal stige høyere og høyere over deg, og du skal synke lavere og lavere. Han skal låne til deg, men du skal ikke kunne låne til ham. Han skal være hode, og du skal være hale. Alle disse forbannelsene skal komme over deg og forfølge deg og innhente deg, helt til du er ødelagt. Fordi du ikke lød Herren Guds røst, så du holdt hans bud og hans lover, som han har befalt deg. De skal være hos deg som et tegn og et under, og hos dine etterkommere til evig tid. Fordi du ikke tjente Herren din Gud med glede og hjertets lyst, selv om du hadde rikelig av alt, så skal du tjene dine fiender, som Herren skal sende mot deg, i sult, i tørst, i nakenhet og i nød for alt. Han skal legge et åk av jern over din nakke, helt til han har ødelagt deg. Herren skal føre imot deg et folk fra et sted langt borte, fra jordens ende. Slik som ørnen kommer flygende, et folk med et språk du ikke forstår. Det er et folk med harde ansikter som ikke viser aktelse for den eldre, og som heller ikke viser barmhjertighet mot den unge. De skal fortære tilveksten til din buskap og grøden av din jord helt til du er ødelagt. Til deg lar de det ikke bli igjen hverken korn, most eller olje, og heller ikke avkomme fra ditt storfe, eller tilveksten til ditt småfe, før de har utryddet deg. De skal beleire deg ved alle dine porter, helt til dine høye og befestede murer som du setter din lit til raser ned over hele ditt land. De skal beleire deg ved alle dine porter over hele ditt land som Herren din Gud har gitt deg. Under beleiringen og den veldige trengselen som din fiende setter deg i, skal du spise din egen livsfrukt, kjøttet av dine sønner og dine døtre som Herren din Gud gir deg. Den ømmeste og mest elegante mann blant dere skal se med ondt øye på sin bror, mot kona han har i sin favn,
og mot de barna han ennå har igjen. Ikke en av dem skal han gi kjøtt av sine barn, som han spiser, fordi han ikke har noe igjen til seg selv etter beleiringen, og den veldige trengselen som din fiende fører over deg ved alle dine porter. Den ømmeste og vakreste kvinne blant dere som ikke ville driste seg til å sette sin fot på jorden, så vakker og øm som hun var. Hun skal se med ondt øye på ektemannen hun har i sin favn, og på sin sønn, og på sin datter, ja, for sin etterbyrd som kommer ut mellom hennes bein, og de barna hun føder. For hun skal spise dem i hemmelighet fordi hun er i nød for alt under beleiringen, og den veldige trengselen som din fiende fører over deg ved alle dine porter. Hvis du ikke tar deg i vare så du holder alle de ordene i denne loven som er skrevet i denne boken, så du frykter dette herlige og fryktinngytende navnet, Herren din Gud. Da skal Herren føre forunderlige plager over deg, og plager over dine etterkommere, veldige og langvarige plager, og ondartede og langvarige sykdommer. Igjen skal han føre over deg alle Egypts lidelser, dem du frykter for, og de skal henge fast ved deg. Også enhver sykdom og enhver plage som de ikke har skrevet om i denne lovboken, skal Herren føre over deg, helt til du er ødelagt. Det skal bare bli noen få igjen av dere, dere som var tallrike som stjernene på himmelen, fordi du ikke ville lyde Herren din Guds røst. Det skal skje. På samme måte som Herren fryder seg over å gjøre godt mot dere, og gjøre dere tallrike. Slik skal Herren fryde seg over å utrydde dere og ødelegge dere. Og dere skal bli drevet bort fra det landet som du kommer inn i for å ta det i eie. Så skal Herren spre deg blant alle folkene, fra den ene enden av jorden til den andre. Og der skal du kjenne andre guder, som hverken du eller dine fedre har kjent, tre og stein. Blant disse folkeslagene skal du ikke få ro, og du skal ikke finne noe hvilested for din fot. Men der skal Herren gi deg et skjelvende hjerte, øyne som svikter, og en sjel som tynes ut. Ditt liv skal henge i en tynn tråd foran deg. Du skal være redd både dag og natt, og aldri være trygg for ditt liv. Om morgenen skal du si, bare det var kveld, og om kvelden skal du si, bare det var morgen. Slik skal redselen følge ditt hjerte, og slik er synet dine øyne ser. Herren skal føre deg på skip tilbake til Egypt, langs den veien som jeg sa du aldri skulle se igjen. Der skal dere bli bydd fram til salg som slaver og slavinner for deres fiender, men det er ingen som kjøper.